Ok, jeg kunne ha ventet til håret tørka. Men føler ånden over meg nå, så hvorfor ikke? Hei, lenge siden sist. Jeg er litt for selv da, så om jeg høres litt rar ut, mer enn vanlig, så er det derfor. Jeg tenkte bare å komme hit og forklare litt. Veldig lite video det siste. Ja, ja. Hva skjer med det, Hilde? Hva skjer med det? Og grunnen til det er egentlig ganske mye forskjellig. Hovedsakelig, derimot, er det fordi at jeg har slitt litt i det siste. For å være helt ærlig, vi har hatt en god del dødsfall i slekta mi, eller nær slekt det siste året. Og det har liksom tatt på, det har over i sykdom i familien og litt sånn der. Det endte opp med at jeg i september begynte å liksom føle at alt bare var poengløst, og jeg visste ikke helt hva jeg ville gjøre med livet mitt. Jeg følte liksom at noe måtte forandres, men jeg visste ikke helt hva. Jeg vet ikke hvordan jeg kan forklare det på en bedre måte. Jeg satt der og følte at jeg har alt for masse forskjellige ting jeg har lyst til å gjøre, og så ender det opp med at jeg ikke gjør noen ting, fordi at det er for mange ting. Og så vet jeg helt, kanskje det jeg holder på med, ikke er det jeg egentlig har lyst til å holde på med, og så videre og videre. Og jeg er en sånn person som er veldig glad i å starte med hobbyer og nye ting, og har lyst til å prøve masse. Men så ender det liksom opp med at jeg alltid føler at jeg aldri blir flink nok. Fordi at jeg har for masse ting å gjøre, og da blir jeg jo aldri flink. Så det er liksom, jeg har en hel haug hobbyer, og ingen av dem er jeg flink på. Rett og slett. Så det har jeg også følt litt på. Og jeg har jo i tillegg slitt med kronisk depresjon siden jeg var sånn her tenåring, kanskje til og med før tenåringstida. Og det er ganske sånn, holder seg ganske ved like og sånn der. Jeg har lært meg å leve med det, mer eller mindre. Men i visse perioder så kan det blusse opp litt. Og det har det gjort nå. Så det er jo supert. Og jeg tar vare på meg selv. Jeg vet hva som må til for å liksom få meg selv ut av den der funken som jeg føler. Så det er ikke som at noen trenger å være bekymret for meg, eller sånn der type ting. Det går egentlig ganske greit. Men når jeg er i sånne perioder, så er det veldig viktig for meg at jeg fokuserer på det som gir meg mest lindring, hvis det er logisk. Og tidligere så har jeg tydd til gaming. Men i det siste så har jeg skjønt at hvis jeg tyr til gaming i sånne perioder, så er det på et merkelig vis å grave meg bare lengre ned. Ikke det at gaming er en negativ ting i seg selv, men det er som at det er så alt oppslukende at jeg får ikke hjernen min til å prosessere ting og tenke gjennom ting. Og det jeg har tydd til da, i det siste tida, er rett og slett å skrive. Fordi at jeg er jo veldig glad i å skrive. Jeg har veldig lyst til å publisere bøker etter hvert. Jeg skriver fantasybøker. De er skit akkurat nå. Men kanskje om sånn 7 år, at jeg kanskje slipper ut en bok. Og at den er ok, håper jeg. Så det har jeg tydd til, fordi at da får jeg avstand ifra mine problemer, sant? Men så samtidig så bruker jeg hjernen min på en sånn måte at jeg liksom kan prosessere ting. Og jeg kan skrive karakterer som har, kanskje har deler av de samme problemene som jeg har, eller kanskje til og med enda verre problem. Og da får jeg liksom til å jobbe meg gjennom de følelsene på en helt annen måte enn hvis jeg skulle ha sittet og spilt Sims hver eneste dag i mange timer. Hvis det er logisk. Jeg har vært i sånn der overlevelsesmodus de siste månedene. Men det går greit. Altså, jeg er på jobb og
ser liksom lyspunkt i hverdagen og sånne ting. Men det har ikke blitt så veldig mange gaming-videoer ut av det. Og det er det som er poenget mitt med denne videoen. Er at det blir videoer etter hvert. Jeg har spilt inn 3 eller 4 episoder til en ny miniserie. Som er i modda Minecraft, faktisk. Det er ikke Feed the Demon-serien min, men liksom en helt annen serie som ikke har liksom noe story eller noe sånn. Bare jeg tester ut mods i denne modpakken. Så jeg er på en server og finner meg en veldig søt plass å bo. Og derifra skal jeg, vet ikke, drive på med magi. Litt sånn der, kanskje start en underjordisk by eller noe sånt. Jeg har en slags plan, men vi får se. Og jeg har jo også sånn cirka 1000 streamopptak jeg har lyst til å legge ut, men de tar så lang tid å redigere. Så det er sånn der, får jeg ut 1 streamopptak i måneden, så er jeg egentlig fornøyd. Jeg kanskje må slutte å redigere dem så nøye som jeg har gjort, men det blir så mye bedre å se på det hvis jeg redigerer det skikkelig. Så det er liksom litt det jeg tenker på. Og jeg har en plan om å legge ut adventskalender i år. Tingen var at jeg skulle egentlig spille den inn i oktober. For nå i november så er jeg med på NaNoWriMo, som er National Novel Writing Month, som går ut på at man skal prøve å skrive 50 000 ord i løpet av en måned. Og det er ganske mye jobb, kan jeg si, med en gang. Så jeg er litt bekymret for den adventskalenderen, for å være ærlig. Men vi får ta det som det kommer. Det er ikke en adventskalender som egentlig krever så mye arbeid, bare litt tid. Så jeg håper virkelig jeg får til det. Det går i alle fall ganske smooth med skrivinga nå. Jeg har holdt på i nesten en uke nå. Det er den 6. i dag, når jeg spiller inn. Og det har gått ganske greit. Men jeg vet at de 2 første ukene, så bruker det å gå ganske greit. Og så kommer de 2 siste ukene til måneder. Og jeg vet, jeg blir jo slit. Så vi får se. Jeg er i en sånn situasjon at jeg ville egentlig ikke lov noen ting som helst. Fordi sannsynligheten for å liksom lykkes på alle punkt er litt sånn her dårlig at the moment, akkurat nå. Men det kommer i alle fall videoer etter hvert. Fikk jeg varsel fra Discord. Greit. Jeg bare, hva er det som skjer? Ja. Men det kommer video etter hvert. Jeg har også en gammel serie fra Skammekroken, som jeg egentlig skulle ha lagt ut på den kanalen her i flere år nå. Som er The Wolf Among Us. Fordi at etter hvert så skal jeg vel spille 2-eren. Har den kommet ut? Eller er den på vei? Jeg husker ikke. Men jeg har i alle fall lyst til å legge den ut, sånn at folk kan se den hvis de vil, og sånn der. Så det kan hende at det kommer i løpet av november da, at det bare peiser ut alle de episoderne til det, sånn at jeg liksom har fått den ut av verden i alle fall. Og så får vi ta det derifra. Ja. Ja. Så jeg vet ikke. Den Feed the Beast-serien, håper den begynner å komme ut før slutten av året her. Men igjen, jeg vil ikke love noen ting, fordi at hjernen min er ikke på rett plass akkurat nå. Men sånn er livet. Jeg har også lagt merke til i år hvor mye vanskeligere det er å ha liksom hobbyer som er litt sånn altoppslukende, sånn som dette her med gamingkanalen, og sånn som det med skriving, når man i tillegg har jobb og er voksen og har ansvar her i livet. Ja. Det har gått ganske mye koffein, for å si det sånn. Jeg tror det er sånn jeg har overlevd dette året, for å være helt ærlig. Koffein, stort sett. Ja. Men jeg skal avslutte denne videoen, for nå tror jeg har sagt alt jeg skulle si.
Og jeg kjenner meg selv såpass godt at jeg vet at jeg blir sikkert å bare babble mens vi fortsetter. Så takk for at dere så på denne videoen. Jeg håper dere har det fint. Og så snakkes vi i neste video. Og husk at gulrøtter er ondskapsfull. Og tusen takk til mine Patreons, Koffein, Tedro og Sara. Dere er super.